skrivet av Alfredo Valbuena och Luis Miguelés, handlar den om försmåttens kärlighet och framföres av den här vid namn Serafin med lite skylte efternamnet Zubin, född i Pamplona. Men fordi han synshemmet, så gikk han på skole, blant annet i Madrid. Han fikk tidlig kontakt med musikkbransjen, og har gitt ut 4 platealbum til nå. Kveldens første sjanse er altså for Spania, med Alt er musikk, Hele livet, Hele du, Kjærligheten, og det er ikke den siste sangen som handler om kjærlighet i kveld, det kan jeg love dere. Og musikk er både glede og melankoli.